Heisan, mitt navn Arnstein fra Norway Hikes and Trails, og i dag skal jeg fortelle dere den spennende historien om Masdalkloven, og hvordan dette fascinerende fjellet fikk sin lett gjenkjennelige utsjånad. Masdalkloven er en fjellformasjon sør for gården Masdal i Ørsta kommune på Sunnmøre. Den særegne formen er lett gjenkjennelig på lang avstand. Fjellet har derfor i stor grad blitt brukt av sjøfarerne som seglingsmerke, eller for å ta med, som det heter. Øst for Masdalkloven ligger Klovekinn med toppen Klovetinden 949 meter over havet. På vestsida ligger Storhylla og Masdalhornet. Klovetinden er et populært turmål. Om dere ikke har sett filmen min om Klovetinden, så vil jeg anbefale at dere ser den etter denne historien. Nå som vi har fått god fyr på bålet, la meg fortelle dere den fascinerende historien om hvordan dette fjellet fikk sin karakteristiske utsjånad. På Vartastranda var det i gamle dager så yrende fullt av orm at hverken folk eller fe kunne trygge seg for ormebitt om sommeren. Da sendte vartastrandingene både etter en trollkyndig finn som kunne vitje bort slike udyr. Han kom, og alle mann fra feste til Flåvika lot komme med hver sitt lass knasktur-ved til Nøre Vartdal. Alle kom etter avtale, som nær som to gardsmenn fra Romestrand. Veden ble lagt i en veldig haug, så ble det kveit eld på, og snart sto lågen himmelhøyt fra bålet. Da tok finnen til med sterke ord og stemte ormene fram. Og fra alle kanter kom de, for ur og håle, undan stein og rot, fra fjell og fjøre. Summe hadde bit seg i halen og kom rullende som hjul. Andre kom med blodsprengde øyne så sinte at de spruta eiter vidt omkring. Men på bålet laut de, var bidige ein. Sist på høyres et forfælende brak fra fjellet beint overfor Masdal. Og da folk skulle til å se, var det en lindorm som breit seg ut. Berget klovna med det samme, og den kloven kalles i dag Masdalkloven. Han stend og gaper mot himmelen den dag i dag. Men da tok finnen til å bleikne i sitt brunskrukkete skinn. Så redd vart han da lindormen kom at han sprang lut på varmen, og lindormen etter. Sola sjekte tre ganger over bålet, men den tredje gangen ble både ormen og finnen ligge natt i elmyra der de sprakk sund. Kjende folk sier at nå finnes det ikke orm på hele Vartastranda annet enn på de to varene der de ikke kommer ved til ormebrisingen. Historien om lindormen og den modige finnen lever videre. En historie om mot, magi og den evige kampen mellom det gode og onde. Takk for at dere ble med meg på denne fascinerende historien om Masdalkloven. Dersom dere likte filmen, husk å trykke like, kom gjerne med tilbakemeldinger, og trykk følg for mer utendørsaktiviteter. Her vil dere kunne se filmer om turmål i og rundt Møre og Romsdal, og spesielt Sunnmøre. Takk for at dere så på, og ser frem til å se dere igjen ved en senere anledning.